Dette er Elise og Anders. De er i grunnen ganske ulike, men har én ting til felles. Begge er rammet av MS. MS, eller multipel sklerose, er en kronisk betennelsessykdom, der kroppens eget immunsystem angriper vev i hjernen og ryggmargen og skaper arrdannelser. I dag lever omkring 11 000 mennesker med MS i Norge. Årsaken til MS er ikke kjent, men forskning tyder på at det er en kombinasjon av arvelig disposisjon og påvirkning av ytre faktorer. To av tre som rammes er kvinner, og man regner med at mellom 350 til 400 personer får sykdommen hvert år. Men hvordan arter egentlig sykdommen seg? Hvordan påvirker den kroppen? Og hvordan fungerer behandlingen? I hjernen og ryggmargen finnes det et enormt nettverk av nervetråder. Nervetrådene kan sammenlignes med elektriske ledninger. Sentralnervesystemet sender signaler ut til hele kroppen og er ansvarlig for en hel rekke funksjoner, inkludert syn, balanse, fysisk koordinasjon og hukommelse. Nervetrådene beskyttes av et fettlag kalt myelin. Ja, litt som isolasjonslaget rundt de elektriske ledningene. Det er dette isolasjonslaget som gjør at signalene lynhurtig og uhindret kan sendes til hele kroppen. Ved MS angriper Anders og Elises eget immunsystem myeline og ødelegger den beskyttende isolasjonen rundt nervetrådene. Det kalles demyelinisering. Også selve nervetrådene angripes. Det fører til at nervesignalene kan gå saktere, bli sendt feil eller stoppe helt. Alle delene av hjernen og ryggmargen kan rammes. Det gjør at symptomene ofte arter seg veldig ulikt fra person til person. Noen symptomer kan knyttes til spesifikke områder i hjernen og ryggmargen. Elise er plaget med tåkesyn og kjenner et trykk bak øyet. Betennelsen sitter i synsnerven. Hos Anders sitter betennelsen i ryggmargen. Han opplever lammelser i begge beina og sliter med balansen. Felles for begge er at de raskt blir slitne, både av fysiske og psykiske anstrengelser. Fatigue er veldig vanlig blant MS-syke. Da kan ikke betennelsen knyttes til ett spesifikt sted. Man har nå gått bort fra den tradisjonelle kategoriseringen av de ulike typene MS. Elise har kanskje flere attakker, og Anders utvikling er mer progressiv. Men det er ikke et låst sykdomsbilde. De er begge på en reise. De har gjerne en anelse om hvor destinasjonen er, men ikke hvordan veien eller terrenget ser ut. Er det bratte bakker, slake sletter, går det raskt eller sakte? Det viktigste er at behandlingen tilpasses hver enkelt. Det finnes i dag ingen behandling som kurerer MS, men det finnes medisiner som bremser sykdommen og har til formål å hindre nye betennelser og attakker. Det er viktig å starte behandlingen tidlig. Vi må forstå hvordan sykdommen og pasientens liv er i dag, men også hvilke tanker man har om fremtiden, både når det gjelder bivirkninger og risiko, og mer konkrete forhold som interesser og familieplaner. Mye tyder faktisk på at fysisk aktivitet har en betennelsesdempende effekt. Finn noe du liker å gjøre. Å stumpe røyken er viktig for alle, men spesielt viktig for deg som har MS. Prøv å fjerne det som distraherer og tapper deg for energi, og spør deg selv: hvor syk må jeg tillate meg å være? Og hvor frisk bør jeg tvinge meg til å være? Det kan være lett å bli fanget i et nett av negative tanker og følelser. Det finnes enorme mengder informasjon. Vår oppfordring er denne: ikke uroe deg unødvendig over ting du leser på nett. Ha tett kontakt med lege og behandler. De forklarer og forteller. Ta vare på interessene dine og lev livet ditt. Husk, du er ikke sykdommen. Du skal være deg. Denne filmen er et samarbeid mellom lege og professor Elisabeth Gulovsen-Selius og Roche.